Kjæringa og gubben sitter og har en hyggelig samtale, og plutselig så sier kjæringa det at hun har lyst til å donere klær til fattige og der de sulter. Og helt ubetenkt som sier gubben det at altså der det finnes folk som passer dine klær, der er de ikke sulten.